Ja. Hvem er det? Kilosenter? Dantes. Foreman, Diana alt. Og så check-in 2. Vanskelig å få en fokus på telefonen. Hva gjør du, Aslik? Hva gjør du? Mekke TV. Det er nesten cancelert. Thank you very much, guys. 69. Thank you very much for the support. 69. Disken 1. 1. Du, her er det sånn bryllupvideos. Som vi viser til oss. Du ser som vi er født på 90-tallet da. Hæ? Ser som vi er født på 90-tallet. Ja. Vi er på meg millennium. Du vil ikke fokus, ass. Kan du fokus med noe slik? Da må du holde deg, ass. Nå gud, ja. Ja, så er det bare å si. Hva skal vi si, Gud? Ja, si oss. Bryllup. Det var bryllup. Bryllup, ja. Bryllup er... Bryllup er på... På hula? Konfler. Ja, konfler. Det var veldig bra. Det var tårverdig. Hvordan kjemper du da? Ja. Hvor lang er HDM din, ikke? Så lang, vet ikke. Ganske kort. Ja, for går jeg da... Har du Google Apple Play? Google Play? Nei. Chrome TV nå? Ja. Du trenger ikke å se på... Chromecast? Du kan se på ting vi kunne gjøre på interviewet. Så ikke du ser det sånn. Ja, sånn da. Ja. Du kan jo... Du kan jo... Det blir... Av minnet du har liksom... Ta vel lært opp her. Ja, så blir det vanskelig, ass. Det er litt uakseptabelt. Ja, vi kan se seri. Uakseptabelt seri. Seri. Jeg tror ikke... Hva sa du da? Kjører vi? Sweet. Spis nå. Hæ? Spis nå. Ja, du har piknik. Du har en liten, kanskje også. Men sweet, den der da. Ser du det? Ja, det er. Hva skal du se på? Ser du? Det er ikke så sass part. Det var bare vansk. Kjapp bak. Ta det mål. Hvordan er det video? Vil du se det mål? Timon er halsen min. Ja. Det er 46. Makela er gravid nå. Ja, det er true. Har du en pusset over, ikke? Nei. Ikke mye. Please. Du får ikke pyt? Altså, hva? Jeg må holde nakken min opp, kanskje vi? Ok, jeg går faktisk på. Si deg på kamera. Thanks. Jeg tenker vel se på at jeg låner du sammen på. Du vil ikke nå nå? Ja, du tar jo. Vil du ikke se på? Hihihi. Hør du høre den en gang så går det på? Ja, bare si oss. Vil du høre bare alt, eller? Alt, alt. Alt. Nei, bare, sorry, bare den første min. Ja. Inedrale pampe. Ok. Ok, vil du prøve? Ok, ja, kjør. Kjør. Inedrale pampe. Hva gjør jeg? Nei, det er vanskelig. Prøv, da. Ah, du rekorder ikke? Nei, jeg glemte da. Og så kan du ikke hjemme for deg. Ja. Hørte vi deg? Ja. Jeg kan ta på alle sånne nå. Ja. Hvorfor er det en akkord? Jeg sier faktisk, vi må bare enda oss på toppen. Vi må lære oss. Vi må lære oss. Blå gutt da. Du, jeg må slutte på. Det er en annen.
Hvis du ikke tar den, ok. Ja, sånn ass. Tror du det går, ass. Jeg må ta meg en luke til skjorten. Ja. Bra, stopp, mannen. Den røde knappen. Røde? På siden. Der da. Åja, det er sånn, ok. Åja, ok. Det er sånn single nå. Ja. Jeg sitter på å lage alt. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Si noe, Svek. Hallo. Skal jeg si noe? Mhm. Vi recorder. On air. Ja, skal vi on air her. Da kommer vi i studio. Ikke er det noe. Som heter jeg. Vi er bare her og... Han har sånn klappshit. Ja, åh, det blir sånn, faen meg, BuzzFeed box. Det blir sånn fucking Casey Neistat. Ja, han er sånn Calvin Harris. Nei, ikke Calvin Harris. Sebastian Jacobsen. Som har det sånn. Oh my god, når vi smoka, eller når vi røyka sig i sted, ja. Så burde vi, en av oss bare gått forbi igjen, lagt ned vloggkamera, så trodde vi tilbake og så liksom gått. Åh, oh, det har vært så epic. Sånn our trip to... Skal vi gjøre det i gangen etterpå? Åh, oh, faen, ja, så lukker jeg. Det kan vi. Ja, ja. Klar? Du var hei, du var med det. What the fuck? Dette var du stygg med. Det var stygg. Nei, jeg må ikke se. Jeg tenker jo å se ut i det. Ja, jeg tenker, ja. Du trenger bare å holde den, egentlig. Jeg skal bare prøve en ting. Og den, før den overskjer. Den neste. Litt ned. Hæ? Ja, det er jo fri A nå, så det kan gå enda lysere. Bare prøv å synge sånn som du vil sange. Som jeg sang i sted, sånn, jeg tenker. Hvordan sang den i sted, slik? Tette lys. Tette lys, ja. Skal du ha det litt av det da? Jeg må bare prøve, jeg må bare se noe. Ok. Sånn at, ja, jeg kan la sånn. Ok. Altså, det er en decent take. Nei, det er nøst, da. Jeg rekordet. Du rekordet ikke den? Du rekordet alle røde tester. Og jeg har ikke hatt alle røde tester. Jeg merker det. Ja. Hva faen var tonen, da? Du må synge den en gang, visst. Ja, jeg må synge. Seks. Jeg har vært, jo ikke. Minerale seks. Det er fem B. Det var fyr. Minerale seks. Du er seks på morgenen. Jeg har gått seks på morgenen. Du tenker bare på seks. Jeg har ikke. Ok, fem B. Generik? Nei, jeg tenker på det, ass. Du måtte jo synge på det. Nei, ass. Blås. Over der. Mineralet bambe. Åh, det var nice. Mineralet bambe. Det var nice. Nei, jeg burde gått ned, ass. Nei, nei, nei. Ok, jeg har det. Minerals. Jeg likte den, Stas. Mineralet bambe. Det var nice, da. Nice. Det var veldig nice. Så faen, du lukker skyld, ass. Ok. Der, du skal starte. Ja, da faen. Nei, jeg må bare... Ta en sip øl, gøyt. Ok, ok. Her.
å slippe meg, så et hakk tilbake til. Sånn, da. Ja, vi må slikke pip. Nå svakere og litt mer ekko. Ja. Det kan nok ikke. Jeg kan gjøre det. Hvem på? Ja. Hvem er det? Kilosenter? Dantes. Foreman, Diana, alt. Og så Tekken 2. Nå skal du få en fokus på telefonen. Hva gjør du, Aslik? Hva gjør du? Mekke TV. Det neste cancelert. Thank you very much, guys. 69. Thank you very much for the support. 69. Lysken 1. 1. Du, her er det sånn bryllup-videos. Som vi viser til oss. Du ser som vi er født på 90-tallet, da. Hæ? Ser som vi er født på 90-tallet. Ja. Vi er på meg millennial. Du vil ikke fokus, ass. Kan du fokus med noe slik? Åh, det er bare holden, ass. Nå, gud, ja. Så det var det å si. Hva skal vi si, Gud? Ja, si oss. Bryllup. Det var bryllup. Bryllup, ja. Bryllup er... Bryllup er på... på hula. Konfler. Ja, konfler. Det var veldig bra. Det var tårverdig. Hvordan kjemper du da? Hvor lang er HDM din, ikke? Så lang, vet ikke. Ganske kort. Ja, for... Går jeg nå... Har du Google Play? Nei. Chrome TV nå? Ja. Du tenker du kan se på... Chromecast? Du kan se på ting vi kan gjøre på internet. Så ikke du ser det sånn. Ja, sånn da. Ja. Du kan jo... Ja. Det blir... Av mulig du har lyst til å ta vel lært opp her. Ja, så blir det vanskelig, ass. Det er litt uakseptabelt. Ja, vi kan se seri. Uakseptabelt seri. Seri. Et lyks. Hva skjer da? Kjører vi? Sweet. Spis nå. Hæ? Spis nå. Ja, du har pikning. Du har en liten, liten kanskje også. Men sweet, den der da. Ser du det? Det gjør det. Hva skal du se på? Ser du? Det er så sass part. Det var bare å si. Kjapp bak. Ta det mål. To noen ny video. Vil du se til hva? Tyvende er halsen min. Ja. Makela er gravid nå. Ja, det er true. Har du en pusset over, ikke? Nei. Ikke mye. Please, da. Du får ikke put? Altså, hva? Jeg må holde nakken min opp, kanskje vi? Ok, jeg går faktisk på. Si deg på kameraet. Thanks. Jeg tenker vel se på at jeg råder du selv spark. Du vil ikke noen, da? Jeg tar jo. Vil ikke se Taiwan? Jeg bladde den fikk av Ole Magnus, da. No, I should move in. What's up, guys? So we're just going to the cabin. We parked up right outside of Lysken 1's place. Yes. We're waiting on him as usual because he's always so slow. Mm-hmm. Next stop, we're going to Jojo Han Han Nesnes' place. And we're gonna say hello.
yeah. Fuck around, you know? Probably. And then we go to Buran. Buran, it's like Buran. The... Buran. It's like the Ethiopian markets of Norway. And then... And then we're going to give a gift to one of Aslak's friend, Cancer Lord's friends. Yes. Then Isaac, and then on the way to cabin. Yes. And on the cabin, we're probably gonna smoke some tobacco and drink alcohol. Yeah, tobacco is what I'm gonna smoke at least. And, yes. My other guys are gonna try a cocktail. Yes. So there you can see. Okay, you can't see. There you can't see the two guys. So we're just gonna smoke some alcohol and drink some tobacco. Yeah. Maybe we're gonna get some sugar cake. After drinking too much soda and having too much fun. And you know... We just found a guy. Who's this guy? Looks like a bum. Just wanting a ride or something. He's got a bag full of... You snooze, you lose. Ja. Hva, jeg har vært i begravelse. Hæ? Jeg har vært i begravelse. Det er sant, da. Endo. Wow! Jeg har vært i begravelse, bro. Hva faen? Ikke sånn, du drukker maske ut av det. Hold da på den, ja. Hvordan gikk begravelsen? Kan du skrive lenge frem, Sik? Hæ? Kan du skrive lenge frem? Jeg vet ikke hvordan man gjør. Det er jo spart under. Men hvordan gikk begravelsen her? Kondolerer for deg, sånn? Bro, jeg vet ikke hvordan, ass. Det er under stolen. Under stolen? Ja. Jeg hadde jo en spak her, men ikke ingen. Du drar nå. Jeg drar nå. Ikke. Ja, der. Ja, hvordan gikk begravelsen her? Trist? Nei, ass. Jeg gikk, ass. Det hadde skuldt det gamle, eller... Hello, hello guys! Hello guys. Welcome to our new vlog. And what are we going to do? We are going to a cabin in a Melhus. Yes. Got it then. What? Oh, that's a racist, sir. Huh? I am born in Hong Kong. Hong Kong? Yeah. Okay. I was born in Hong Kong and now I live in Norway. Yeah. That's why I talk like this, sir. Så skal vi ha smoke some tobacco. Oh, no, in China we don't like the green tobacco. What? So what's up guys? We got Oscar, we got Johannes. Hello. Say something to the vlog, Johannes. Do you have anything you want to say? Hi mom, I miss you. It's been like 5 days. No. Oh. Damn. She's alive. Don't worry. Yeah. That's very nice. We're just gonna smoke some tobacco and drink some alcohol. You know. Goodbye. I don't know if it's 3, 2, 1. Alla från mig. Alla. Ska på då? Ja. Jag tar imman. Ska han drit? Ja, fick du det? Det är den raskaste. Han driter raskare än han pissar. Null fuck. Han sa han. Ja, visst. Fucking. Oskar? Hvorfor snackar du om ofta? Skal du se? Jeg prøver å fortelle noe her, for faen. Kan jeg få det? Jeg stiller. Ja, i hvert fall, det sies at liksom, hvis du ikke stopper å plukke opp, neste gang du ser liksom, i spillet på midten her, så sitter du og ser tilbake på gutta der borte. Yes. Ikke tenk på det, nødvendig. Stopp ikke bort, så det er ikke viktig.
Du må stoppe her rundt og se en liten jente, da. Hvis det er en liten jente, da, så kan jeg. Ja. Nei, det er ikke det engang. Det er litt mange. Hva? Da. Skulle bli en liten måte, det er greit. Ja. Det er ikke en liten ljus. Ja, sant. Jeg er glad i litt ljus. Jeg trenger apple. Ja, sant. Det er bare litt bære til det. 2,36. Lang. 2,36. Ja, sure. Sure, sure. Bro, I keep doing this. Hva? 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 Lide 500 mil, bare fordi man vekker seg. Det gjør det like. Nei. Dere kan vekke det, dere kjører så gulig. Ja. En nok for tre. Jeg tror en halv som er perfekt for en. Da er det tørt for en tre i morgen. Hvor blir det? Ja, satt i morgen. Ja, for oss. Det var en. Pizza. Det var tilbudet her på Big One. Tilbudet på Big One? Ja, 39 dollar. For klasikene? Ja, for med 240 ganger. Med 240? Ja, det er med Big One Classic. Classic ser sånn ut. Ja? Se her. No way! Det er shit mitt. Hæ? Vi glemte å ta det på nyttårsaften. Kan vi kose oss med det her? Men, ja. Vil du si noe til vloggen? Det er vloggen vi har ankommet hit da. Som du kan se. Vi alle har på tøffler. Oscar er kledd inn i plaid. Nei, det ser vi ikke. Jeg ringer faren min. Han skal ringe faren sin. Jeg ringer faren min. Du skal ringe faren. Yes! Kjegg! Kjegg! Ja, hva tror du? Åh, nei, det er greit. Ja, digg. Ja, vi driver bare med det, så må jeg gjøre innstallet. Jeg vil ha mat, pizza. Så det kommer til å bli bra. Ja, jeg skal gjøre det, kommer til å bli bra. Love you! Ha det! Here at the cabin, just having fun. We're here at the cabin, just having fun. Just having fun, cabin. We're here, it's pretty cold. Having fun, cabin. It's pretty cold, but look at this, guys. We have fire. Fire. Still pretty fucking cold, though. I'm gonna be honest. You can see that. See the breath. In Norway, it's... See the smoke coming out. For beer and cold. In Norway, we eat dark all the time. We're really dark. We're just smoking tobacco and drinking alcohol. Yeah. And drinking alcohol and smoking tobacco. Yeah. You know the drill. Tobacco, the purest tobacco. We have some Afghani Jojo tobacco today from 1989, I think. It's 1979. It's pretty potent. In the, yeah. So we're just rolling up to smoke it. Smoke some ass. Yeah, smoke some ass and drink some piss. Yeah. Yeah. That's how we do it. That's what we're gonna do. What do you think, Isak? What I think, we just, me and Oscar just had the biggest cigarette. Tobacco cigarette. Yes, just tobacco, of course. Nice. It's what you call an Afghan Tidemans. Afghan Tidemans, yes. What did you smoke? Tidemans. Afghan Tidemans. Tidemans. You know Tidemans. The best cigarettes on the market right now.
especially the Afghan one. Yes. Those are a bit more like smoky than the other ones, right? Yeah, they really know how to tie the man. Yeah. It's Paramount bean flavored. Bean flavored. Bean flavored Paramount. Bean flavored Paramount. Bean flavored. Yes. Paramount bean flavored. Great. Good. Sir Lord. What? Oh. I'm usually the guy behind the camera, so I don't really know what to say in front of the camera. What happened, guys? What do you mean, what happened? Why you have pizza now? We made pizza because you can't drink, you can't smoke the finest tobacco and alcohol on an empty stomach. True. That's a tip. You can agree? Yeah. It's a waste of the Afghan pity, man. We always just smoking alcohol and drinking beer. You know. George Harrison. Yeah. What the fuck? Hva er det? Det er indiske som helst. Hvilken vei skal? Skal jeg starte? Gjør den videre. Lykke til. Lykke til, da. Glad deg. Skjønner du litt, ass. Ja. Sånn i kommepen. Ja, det finner jeg. Sånn i kroppen? Ja. Tror du jeg kommer opp? Det kommer på nå. Ja. Det var bare lurt å finne seg større klær. Det er ikke nok store til alle. Det går på fatten. Ja. Ja, hvis jeg ikke det. Faen, dad. Dad recorder. Det er som en chiller. Da får jeg ikke det jeg skal ha. Yo, guys. What's up? We're chilling here in the Aslak Butcher's hytte. The wood fire has been burning. Nice and toasty. Is he drinking water? Yes, from my tuteflaske. Oh, nice. Very nice, very nice. Very good. Very good. Vil du si noe? Vil du si noe? Nei. Aslak. Hæ? Og så vloggen. Oh, hello guys. So we just got done. Just got done eating candy. Yeah. It was a jawbreaker. A big jawbreaker, like this thing. We sitted on them for like 40 minutes. And then we just chilled after that.
What up, hva? Hva er det sikkert? Hæ? Hvordan er det sitter du lager inn? Jeg må... vi sitter bare her og... Hold. Nei, ikke sikkert. Nei, det er ikke sikkert. Hvem er det? Vil du være med? Vi må gjøre. Vi må også. Hva er det? Ja, altså. Ja, bakker jeg. Bakker? Ja, bakker. Ja, ja. Hus. Bob Ross, please. Teach me the way. Yeah. We got some tobacco that we're gonna smoke, and then we're gonna alcohol some drink, and then gonna smoke some ass. Smoke some ass. Drink some piss. Smoke some ass. As in drink some piss. This has been. I have. Yes. This is a very good tobacco strain that we just ate. Fireman. It worked Afghanistan very well. Afghanistan worked pretty well. Very well flavored. This is the real Fireman. Very good. Big. I'm sticky. Is there a CD here? Yeah. What are the pills here? Hey. Jeg klager bare et døgn kamera, så... Oi, what the fuck? How many minutes can I do? Du sover den, vet du? Vi? Du hva gjør deg? Jeg er borten av det der ute. Vent om det blir det der. Jeg skal bare... Vent to sekunder. Hvordan faen fikk den her da? Zoom-a. Er det zoom på den? Ja, det er 65 ganger zoom. 65? Så det står der. Du gjør sånn, den her. Frem og tilbake. Oi faen! Sånn. Hvor er den? Filmer du? Ja, filmer du. Hallo. Hallo, guys. Det er nye vloggeredskapet da. Ja, sju. Hallo. Ja, så kake oss. Ja, det blir fest. Hva som skjer? Hæ? Hva som skjer? Det blir mye sang med gutta. Ja. Har du noen instrumenter og så sang og sånt? Jo. Ja, det blir bra, ass. Ja. At jeg har stoppet meg. Hvordan stopper han? Hæ?